Kjære svelvikinger, velkommen til julegrantenning. Oi, for et år det har vært. Da 2020 banket på, så var jeg en av de som sto ivrig og gledet meg helt vilt. For dette året skulle jo være jubileumsåret vårt. Svelvik by, 175 år. Musikkorpset skulle inn i sitt 60. arrangementsår. Og den gode hensikt, vi var endelig ved 10-årsjubileet vårt. Men sånn ble det ikke, dere. Og i tillegg så skulle vi jo lære oss å bo i Drammen kommune. Vi skulle si farvel til Vestfold og hilse Viken, hei, hallo. For et annerledes år det har blitt, dere. Og det jeg savner mest etter tre kvart år med pandemi, det er arrangementene våre. De arrangementene som vi plotter inn på kalenderen og gleder oss vilt til. De som er sjela i Svelvik. Der vi møtes, de som gir oss tilhørighet. Sånn som 17. mai på kirketrappa, sommermusikalen, Svelvikdagene og julemarkedet. Men juletreet, det står nok klart i kirkeparken, og snart skal det tennes. Men før det, så skal dere få en rekke flotte innslag for og av og med store og små. Og først ut er en av foreningene som alltid stiller opp når folk samles i Svelvik. Nemlig Svelvik Vokalis i konsertopptak med Den som itt gleder seg til jul. Mamma, du går rundt i huset og pynten, og er.
Hvis du ikke kjenner Hexagon og Bobos, så får du sjansen nå. Og disse to figurene, de bor ja, i en skog, bak en blåne, i en dal, i et land, et sted. Og også hos Hexagon og Bobos nærmer det seg jul. Hemmeligheter. Da det jo jul! Men da hikser ikke feire jul, så hender det at jeg får en presang av Bobos. Og siden han ikke vil slippe meg inn, så kanskje han holder på med julepresangen min. Bobos! Bobos! Hexagon! Kan du ikke bare gjemme hemmeligheten da? Gjemme? Den alt for stor! Alt for stor! Ja, vent. Jeg får alt for stor hemmelighet. Ja, nå kan jeg komme. Nå kan jeg komme, helt sikker. Stopp. Men du må love å ikke se under pleddet på snekkebenken. Har du gjemt noe under pleddet på snekkebenken? Ja. Det ikke bare noe, de en superstratosfærisk kjempehemmelighet som sikkert kan brukes til noe, ja. Oi! Ja, det kan du si, men du lover ikke se mer. Ja, jeg lover. Helt sikker? 100 ganger mer sikker. Kors på halsen. Klappert. 10 finger i nesa. Nei, det tror jeg ikke går på oss. To da. Ja. Kjempefatt, ja. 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 Det var kanskje dumt at jeg kom på besøk i dag, da. Ja, det var jo det. Jeg er så opptatt med hemmeligheter. Ja. Men jeg skal ikke bli lenge. Nei, jeg kom jo egentlig bare for å se at du ikke har snødd inn i sirkusvogna di. For det hadde jo vært dumt. Ja, det hadde vært dumt. På denne tida av året. Ja. Det er mørkt, og det snør, og man har hemmeligheter. Hallo? Vil det si at det ikke var jeg som har hemmeligheter? Ja. Har du? Nå gleder jeg meg for det, Jørgen. Åh, tenk deg når jeg skal få hemmelighet av Hexagon til jul! Ja, selvfølgelig! Åh, jeg kjente jeg ble veldig travel her nå, Bobos. Ja, altså, jeg må jo forte meg bli ferdig med den alt for store hemmeligheten. Og jeg må forte meg hjem, for det ikke lenge til jul. Ha det på badet! Ha det på badet! Hørte jeg det? Hexagon har hemmelighet til meg også! Jeg gleder meg! Nå har jeg lagt verdens beste julepresang til verdens beste klovnevenn. Hun skal få lukte på. Barn og unge i Svelvik har et fantastisk dansetilbud som tilrettelagt og drevet av Cecilie Næss Solberg. Så det bare å lene seg tilbake dere og applaudere for Kul Funk! Here to do bodily harm. Now grab your girl and run along, 'cause she'll be with me by the end of the song. And yo, come, what it do? You take her and I'll take two. Stop the pressing, stop the crying. Red alert, hit the siren. All ladies are in for free. Dimes, dubs, they all for me. All you ladies are in for free. Here's my number, call for me. Get nasty, get freaky. Get wet, now get loose. Get nasty, get freaky. Get loose, get it, girl. Travel the world in the seven seas. Everybody is looking.
the party wanna be like me. Hot fire, I burn that flame. K-A-A-A and learn that name. Top shelf with the flow cause I learned that game. Everybody know me cause I earned that fame. Turn it up, B-boys on the dance floor, burn it up. Everybody around the whole world heard of us. And we kill off the track cause we saw her the rust. Let's go. Regnbuetegningene og ordene «alt blir bra», det blitt barnas symbol på denne annerledes tida. Og nå skal vi til de yngste, Tømmerås barnehage, som synger for oss «En stjerne skinner i natt». Svelvik Vokalis, igjen skal vi få høre damekoret vårt i opptak fra Svelvik kirke under kyndig ledelse av Petter Bjørstad med nordnorsk julesalme. Sing of the year, O Lord.
blitt så fin. Eneste jeg mangler litt ordentlig julelys her i borgen. Kanskje jeg skulle prøve Hexagons magiske tryllefingre. Pokus, pokus, hilejokus! De yngste sin tur igjen. Tømmer oss barnehage. Gleder deg til å høre dem. Vi tenner våre lykter. Vær så god. Oh,
Og nå nærmer det seg tenning av julegrana vår. Hvert øyeblikk nå så skal ordfører Monica tale, og lysene skal tennes. Og jeg sier takk for meg. Jeg ønsker dere alle en flott førjulstid. Og jeg sier som unga, alt blir bra. God førjulstid! Kjære alle sammen. Vi går snart inn i desember og adventstida i et helt spesielt år som går mot slutten. 2020 har vært et vanskelig år. En pandemi er langt fra over. Den kommer også til å prege oss i det nye året. Vi skal likevel være takknemlige. Vi bor i et land med et førsteklasses offentlig helsevesen. Et helsevesen med ansatte som står på fra morgen til kvelden. Dette har bidratt til at vi har mistet langt færre enn i land vi ellers sammenligner oss med. Jeg har også lagt merke til noe under pandemien som gjør meg varm om hjertet. Vi opptrer solidarisk, vi holder avstand når vi blir bedt om det. Vi har god håndhygiene og sprayer hendene før vi går inn i butikkene. Og vi bruker munnbind. Vi følger smittevernreglene. Det gjør vi alle sammen. Både de eldre og andre som er i risikogrupper, og de unge og friske. Det viser at vi bryr oss om hverandre. Vi tar hensyn og tar vare på hverandre. Vi tenker på dem som er mer utsatte og mer sårbare enn oss selv. Pandemien har på den måten brakt fram det beste i oss. Mitt ønske for denne adventstida er at vi tar kontakt med mennesker som bor alene, eller som vi tenker kan være ensomme. En telefon kan ikke erstatte et besøk, men en telefonsamtale til en ensom er likevel 100 ganger bedre enn ingen kontakt. Vit at en slik telefonsamtale kan bety mye mer enn du aner. Adventstida er kanskje den aller fineste tida i året. Jeg har alltid hatt et sterkt forhold til desember. Den mørkeste måneden, men også den tida vi tar oss tid til ettertanke og gi mer omsorg til de rundt oss. Da fyrer vi ovner og peiser, vi tenner lys, lager førjulsstemning, baker og er sammen. Vi kan gjøre det vi ellers ikke har så god tid til, lese en bok og pleie en hobby. Så lærer seg at det er ekstra pris på å gjøre skoledagen litt annerledes. Vi sørget for kos, fine stunder hvor vi hadde ekstra hyggelig sammen. Noen av mine beste minner er Lucia-toget for første trinn, eller et stort barnekor som synger «Vi tenner våre lykter». Det blir ekstra godt å kjenne på fellesskapet og på varmen i år. Å være sammen med dem man er mest glad i. Det gjør at adventstida er for alle. Også en mangfoldig og flerkulturell kommune som Drammen. Adventstida betyr samhold. Og det gjelder uavhengig av hvilken religion en tilhører, om en feirer jul eller ikke. Vi skal også tenne lys. Mange lys. For lys innebærer håp, og vi vet at det går mot lysere tider. I dobbelt forstand. Derfor betyr lysene ekstra mye i år. Og med dette ønsker jeg alle en god adventstid. Jeg snublet omkring i svarteste natta, da tente du stjernen med lys ifra deg. Jeg følte meg ensom og tom og forlatt, da du viste du tenkte på meg. Jeg
ringte til meg, og du sendte meg barnet, og viste meg vei til en stad. Himmel på jord, en glede så stor. Jeg ikke alene her jeg bor. Himmel på jord, en nåde så stor. Jeg ikke alene her jeg bor. Jeg slåss slipper.